I mange år var det min store drøm å få lage en film som jeg ga tittelen Mot Å. Mot Å handler om Emil som opplever at kjæresten hans sykler til Å i Lofoten og tar livet sitt. Emil bestemmer seg for å sykle den samme turen for å prøve å forstå hva som skjedde med henne. Men de minnene som han hjemsøkes av handler ikke om kjæresten. De handler om lillebroren hans. Da Emil var 11 år, så lekte de på et garasjetak, og lillebroren mistet balansen. Emil prøvde å strekke seg etter han, men klarte ikke å berge livet hans. Emil sin ensomme og utstrakte hand, som også er motivet på den hjemmesnekra plakaten jeg lagde, er et slags bilde på det at jeg tror at vi alle sammen strekker oss etter noe som vi ikke klarer å nå. At vi gjennom hele livet søker etter noe, og prøve å nå inn til noe, eller bli en del av noe. Hvorfor det er så mye avstand i livet, er noe av det jeg prøver å utforske og forstå gjennom å se og lage film. Men selvsagt finnes det også nærhet. For eksempel nærheten til min egen lillebror. Han er ikke død, og han er min beste venn. Vi har alltid vært veldig fysisk, særlig med hendene. Når vi sto og pratet sammen, så klappet vi hendene mot hverandre, eller holdt hverandre. Frem til vi ble større, og noe forandret seg. Sånn som alle søskenforhold eller vennskap gjør. Det ble en avstand mellom oss som varte i flere år. Jo eldre jeg ble, jo mer avstand ble det til det meste i livet. Også mine egne følelser. Jeg slutta blant annet å gråte. Å se film i denne perioden, det var som terapi. Det åpnet et rom der jeg kom mer i kontakt med følelsene mine. Mens mange av de regissørene som jeg liker å assosiere meg med, kanskje så på italiensk neorealisme eller franske nybølgefilmer, så lukket jeg gardinene og låste døra og åpnet følelsene mine mens jeg så på Lidenskapens pris, og drømte om å være Brad Pitt, som var så lett og fri og leken i verden. Det var først når jeg ble større at jeg skjønte at jeg var den mer tungsindige og tilbakeholdte storebroren, spilt av Aidan Quinn, som jeg egentlig identifiserte meg med. Han levde ikke like lidenskapelig, men inni han var lidenskapen størst. Hos han var avstand til de andre lengst. Den første lengre filmen jeg lagde var Sommerhuset, om Renate som har mistet mammaen sin. Renate er redd for følelser, og derfor lukker hun seg for alt som er nært. Også sin egen lillesøster. Når hun reiser tilbake til sommerhuset, så skjønner hun hvor dypt hun savner mammaen sin, og at hun trenger å åpne seg og forandre seg for ikke å miste lillesøstra si også. Jeg tror at vi kan finne noen svar på hvem vi er i naturen. Da Galileo Galilei sto overfor inkvisisjonen og måtte forsvare sine teorier om at det var jorda som gikk i bane rundt sola og ikke motsatt, sa han at hvis vi vil finne svar på hvem vi er eller hvorfor vi er her, så kan vi søke i tekstene, altså i Bibelen, men også i naturen, da Gud er skaperen av alt. Men alt i naturen, alt i universet forandrer seg hele tiden. Så kanskje er det mest naturlige for oss å være i forandring, å være dynamisk. Jeg tror at vi må akseptere det feilbarlige i oss, samtidig som vi strekker oss etter det perfekte. Jeg tror på sånne dualiteter og motsetninger, fordi det er i friksjonen vi kjenner at vi er til stede. Et annet motsetningsforhold er de sterke behovene vi har for å bli sett og å være fri. Å bli fri er å gjøre seg uavhengig av andres bekreftelse. Men for å bli sett, må du være i nær relasjon til et annet menneske. I alle filmene mine opplever karakterene at de på ulike måter ikke er nok til stede i sitt eget liv, og at de må forandre seg for å bli elsket og bekreftet, eller bli fri. Jeg har ofte brukt naturen som en ramme for karakterene mine, fordi de ikke slipper unna seg selv der. Hvis du er lenge nok i naturen, så blir du tvunget til å se innover i deg selv, og noen ganger kommer ting nærmere når du får dem på avstand. Derfor brukte jeg balkongen som et slags anker i filmen Fra balkongen. Derfor observerer jeg alt det som er langt der ute, i rommet og i tida, og det som er på innsida.
hverdagen, barna mine, hybelkaninene under sofaen, den fine kjæresten min, og alt det som nært. Men jeg tror aldri jeg vil nå det jeg strekker meg etter. Jeg trodde lenge at jeg skulle åpne filmfestivalen i hjembyen min Tromsø, med mot Å. Og at alt ville forløse seg da. At jeg kom til å knekke sammen i gråt fordi jeg fikk det til, fordi alle forsto og elsket meg, og at alle følelser som var lukket i meg ville strømme ut. Men ting blir ikke alltid som man har tenkt. Det blir aldri sånn som det en gang var. Jeg og broren min gled fra hverandre i flere år. Det skjedde samtidig med at jeg jobbet så hardt med mot Å. Så kanskje var det noe i underbevisstheten som fikk det til å handle om en storebror som strakk seg etter lillebroren sin. Jeg trodde også lenge at broren min var lett og at jeg var tung. Men da vi ble eldre så skjønte jeg at også han lengta etter å føle mer. Og at i flere år så ville han bare gråte, men fikk det ikke til. Det går ikke alltid som man vil. Jeg fikk aldri laga mot Å. I stedet lagde jeg Sommerhuset. Om to søstre som hadde brukt å holde hender, men ikke nå lenger. Sommerhuset hadde premiere på filmfestivalen i Tromsø, med alle mine nære til stede. Men når rulleteksten var over, så kom det ingen forløsende tårer. Jeg bare nikket og smilte til publikum, og følte ingenting. Som om alt var på avstand. Så jeg plutselig broren min komme springende mot meg. Bante seg vei gjennom publikum, med øynene full av tårer. Og han kastet seg rundt halsen min, og gråt og gråt. Og jeg holdt han fast, og jeg slapp han aldri.